Akkurat når Muffin tar farvel, sier hun setningen «Vi ses på torsdag». Og dette, venner, er ikke uskyldig i det hele tatt. På engelsk finnes det et veldig vanlig uttrykk, nemlig «See you next Tuesday», eller «Vi ses neste tirsdag». Men det virker som om alt er normalt, selv om det ikke er det. Det skjulte trikset er at hvis du tar de første bokstavene i hvert ord på engelsk, men endrer de to første. De har see, som kan høres ut som see på engelsk, you eller u på engelsk, N fra next og T fra Tuesday, som sammen danner et veldig stygt ord på engelsk. Et av de verste skjellsordene som brukes mye i Australia og Storbritannia. Så denne frasen sier de der borte som en skjult måte å si et skjellsord på uten å si det direkte. Men det rare var, at i Bluey lot de ikke ordet tirsdag stå, men byttede det til torsdag. Fordi torsdag på engelsk er Thursday, som også begynner med T. Derfor var det bare veldig få, som lagde mærke til dette stygge ord.